Det gikk ikke helt som det skulle for denne paraglideren, som landet på en fjellhylle i nærheten av Praiano i Italia mandag. Der ble han sittende i 3 timer før han ble hentet ned av brannvesenet. Den uheldige paraglideren var sammen med en kamerat da uhellet inntraff. Kameraten var imidlertid litt heldigere og landet i noen trær og fikk ingen skader. Det skal ha vært sterk vind som gjorde at landingen gikk galt. Operasjonen for å redde 34-åringen skal ikke ha vært lett, men han nådde omsider bakkenivå og ble sendt til sykehus umiddelbart. Dagen etter fikk han reise hjem kun med en brist i ankelen.